Får se om vi greier å lære noen av de fyrene her også. Starte fra med deg, hva heter du? Lars. Lars, og du heter? Vegard. Lars og Vegard og? Patrick. Markus. Ja, Lars, Vegard, Patrick og Markus. Ok, de bruker å sitte sammen nå, de. Ja. Lars, Vegard, Patrick og Markus, ja. Ok. Ja. Vi hadde et marginalt teknisk problem med i gårsdagens første time. Vi fikk ikke lyd på en video, men de to andre hadde lyd på. Den første timen var bare sånn intro, så forhåpentligvis går det bra. Men nå tror jeg det meste skal være i orden med hensyn til opptaksstrukturen i hvert fall. Ok, en kjapp liten oppsummering av det vi på en måte fant ut i går. Vi så jo på to ting egentlig. Vi så på sånne sekvensielle spill der vi demonstrerte hvordan vi håndterer dem med hjelp av å tegne et spilltre, og så ruller vi oss på en måte tilbake fremover i det spilltreet, og så huka av greiene som gir optimal adferd for hver av spillerne. Ja, det første vi så på, og så så vi på simultane spill, der vi tegner sånne tabeller, sånne typisk sånne 2x2-tabeller. Og når vi har fått gjort det, så finner vi det jeg kaller for beste svarfunksjoner, som vi da ofte symboliserer med rundinger og sånne firkanter, og det vi maksimerer i kolonnene for å finne rundingene, og maksimerer i linjene for å finne firkanter. Og i de eksemplene vi så på i går, det var på en måte to stykker, så var det sånn i det første eksempelet at begge spillerne hadde det vi kaller for en dominant strategi. En dominant strategi innebærer at spilleren velger å gjøre akkurat det samme, uavhengig av hva motspilleren velger. Det er på en måte en fast strategi, sånt, som er upåvirket av motstanderens valg. Og hvis begge spillerne har den type adferd når de optimerer, da er det åpenbart hva løsningen på spillet blir. Hva bør vi forvente at utfallet blir? I det tilfellet med det eksempelet vi så på, så var det jo Ebola-virus-oppdagelsen da, som på en måte ble i første oppslaget til begge avisene. Så gjorde vi en liten endring i det eksempelet, der vi introduserte et mer realistisk struktur, der altså VG var en mer populær avis enn Dagbladet. Det hadde jo den konsekvensen at vi fikk en litt annen fordeling i den tilfellet der de hadde den samme første siden. Så i stedet for at vi delte lesermengden i 50-50, så var det 60-40 i favør av VG, som da selvsagt gjorde at det ble litt forskjell på tallene i den 2x2-tabellen. Og den forskjellen hadde den konsekvensen at den ene spilleren, VG, fortsatt hadde en dominant strategi, mens den andre ikke hadde en dominant strategi lenger, altså valgte ulikt, avhengig av hva motstanderen valgte. Men med hensyn til løsning, som på en måte er det vi er på jakt etter her, så hadde ikke det så mye å si. Fordi at så lenge en av spillerne har en dominant strategi, så vet jo nemlig den andre spilleren hva den første spilleren velger, og da kan jo den andre spilleren bare velge det som passer han best. Så vi kan fortsatt finne løsninger på spillet uten synderligere problemer. Så vi har på en måte, i den grad vi begrenser oss til spill, det er bare to spillere, så har vi på en måte funnet to regler nå. Den første regelen er at gitt at begge bruker dominante strategier, så er jo løsningen gitt ved den dominante strategien for hver av spillerne. Hvis bare en av spillerne har dominante strategier, så kan vi likevel finne den logiske løsningen ved å da på en måte forutsette at vi vet hva den ene spilleren gjør, og at den andre spilleren da bare velger det som er optimalt. Så det vi skal snakke litt om i dag er også hva skjer hvis situasjonen ikke er slik. Hvis det ikke er dominante strategier til noen av spillerne, hva gjør vi da? Det er hovedtemaet i dag. Og så går vi etter hvert litt videre da, forhåpentligvis, når vi er ferdig med det. Jeg har eksamen i et annet kurs i dag, så det er mulig jeg blir
forstyrret underveis. Da må jeg bare stikke ut herifra, så får de bare vente, så kommer jeg tilbake igjen så raskt som mulig. Ok? Rett og slett, jeg har ikke eksamen. Mine studenter har eksamen. Det var kanskje mer korrekt å si. Som jeg var inne på i starten her, så jeg må kanskje trekke ned her også. Nå viser dere hvordan de finner seg i videoene, hvis jeg en grad ikke vet det. Det var altså et lite problem med lyden på den første timen i går. Den hadde en tendens til å ikke være der, for å være helt konkret. Men for de to andre timene gjør det på en måte det viktige skjer, altså. Så er det lyd. Så da bør det gå greit, forhåpentligvis. Så hvis vi går inn på Himmeldex her, vent litt, så kommer det forhåpentligvis det her. Kanskje trykk på her også. Se der, ja. Et lite øyeblikk, så får vi det opp. Ja, det går bra, så inn på hjemmesiden, så er det, som sagt, nesten nederst her, så står det Himmeldex. Hvis den går inn der, så ser du for eksempel opp her at de siste forelesningene er lagt inn her, og ID er 306, sånn at det ligger en der, og det ligger en der og en der. Den her er altså uten lyd, mens den der forhåpentligvis er med lyd, da. Vi kan jo sjekke. Vi kan jo se på den siste. Ja, nå er det ikke så lett å vite om det er lyd her, da, for det er ikke lyd i anlegget her. Men i hvert fall så er det lyd der, så det er greit. Hvis den ønsker å ha en full oversikt her, så kan den gå inn i... For eksempel, hvis den velger 29 emner med video, så får den en oversikt over alle emner med video. Forhåpentligvis så finner den mitt navn her, da. Du ser jeg har forskjellige andre emner her, så hvis den bare trykker på navnet mitt, så kommer jo det emnet her opp. Det er bare å gå inn der, og der er da alle videoene samlet, hvis den går inn på video her. Der ser du de treene vi hadde så langt. Og det vil jo da fylles opp etter hvert som tida går. Så lenge jeg greier å håndtere det tekniske her, så blir det altså video av alle forelesingene. Ok. Noen spørsmål til det her? Nei. Ok. Så i går lærte vi egentlig ganske mye spillteori da. Vi lærte forskjellen på sekvensielle og simultane spill. Og vi lærte også hvordan vi kan behandle dem forskjellige. At vi bruker et sånt tre som vi tegner i det sekvensielle tilfellet, og at vi bruker en sånn typisk 2x2-tabell. Vi kommer ikke til å se på spill med flere enn to spillere i det kurset her, så vi trenger ikke å tenke på det. For hvis vi begynner å tenke litt på det, så er det akkurat det samme som gjelder, sånn at den er opptatt av å finne sånne beste svarfunksjoner. Problemet er at i stedet for at det blir en sånn tabell, da, så blir det en kube hvis vi går opp til tre spillere. Da blir det plutselig litt uhåndterlig opp i hodet, og hvis det blir fire, så greier vi ikke å tenke det. Sånn. Så da må vi bruke andre metoder her for å håndtere kompleksiteten. Men det slipper vi å ta stilling til her, så vi holder oss på en måte til den enkle versjonen med kun to spillere. Ok, skal vi se. Nå skal vi se på en litt annen teknikk enn det vi så på i går. Og for å demonstrere den teknikken, så ser vi på et nytt eksempel, og den gangen her tar vi bare å skrive opp eksempelet uten egentlig å forklare hva det kommer fra. Av og til så gjør vi det. Så nå ser vi på en sånn tabell igjen. Fortsatt med to spillere, men den gangen her så gjør vi en liten endring. Vi har fortsatt to strategier for spiller 1. La oss kalle dem S1 og S2, så her er da spiller 1 til venstre. Men for spiller 2 vedkommende så har vi nå plutselig tre mulige strategier. T1, T2 og T3. Så her er da spiller 2. Så eneste forskjellen fra sist er at vi har lagt på måte to ekstra sånne ruter her. Det er klart, det er jo, hvis man tenker på virkeligheten, så har man jo sjelden bare to muligheter for å gjøre ting. Som oftest har man jo gjerne langt mer enn tre også. Men bare for å få fram poenget her, så legger vi oss opp et 2x3 spill, om du vil. Igjen så setter vi sånne streker langs diagonalene i rutene, for å plassere payoffen
tilhørende henholdsvis spiller 1 under diagonalen og over diagonalen for spiller 2. Og her ser det slik som det her ut. 3 minus 3. 9 minus 9. 8 minus 8. 7 minus 7. 15 minus 15. Og 10 minus 10. Det første vi kan merke dere her er at det spillet her har en spesiell struktur. Er det noen som ser hvilken, hva som er spesielt med spillet her? En vinner uansett, ja. Du ser jo kanskje at payoffen her er slik at hvis vi tar den pluss den, så får vi null. Den pluss den, så får vi null. Den pluss den blir null, og den pluss den blir null. Alle sammen, alle summer av payoff-kombinasjoner for gitt strategier blir null. Så det her er et eksempel på et såkalt nullsumsspill. Vi kaller det nullsumsspill hvis det er sånn. Og som Christian helt korrekt påpeker, så er jo det et eksempel på en type spill som er perfekt slik at det er den ene en vinner, eller den andre en taper. Det er på en måte ikke noe marked utenfor som enten trekker payoff ut av systemet eller putter payoff inn i systemet. Så det her, mange spill er jo slik, sant? Hvis de setter dere ned og spiller poker med hverandre, så vil det være sånn, vil ikke? De putter egne penger i potta, de kan vinne, og de taper, og de ender på en måte opp med at den som sitter med nettogevinst, i form av en sum penger, det er jo summen av minus på de andre, sant? Så veldig mange spill er slik, men ikke alle spill er slik. Hvis man tenker på økonomiske spill, som på en måte forholder seg til et marked, så kan det gå til at to aktører som velger å reklamere for produktene sine, faktisk øke produktmengden de selv, sant? Og dermed tjener mer penger. Selv om de konkurrerer med hverandre, sånn at den ene kan være dyktig i sin markedsføringsstrategi og kapre flere kunder enn den andre, slik at den ene kan komme ut negativt, komme ut dårligere enn før når man velger strategien, mens den andre kan komme ut mer positivt enn den opprinnelige summen var. Skjønner du? Så det her er en viktig forskjell. Vi sier ofte at sånne spillsteder er strengt konkurrerende. Da skjønner vi poenget, sant? Konkurransen er på en måte det eneste som betyr noe her. I og med at fotball for eksempel er koblet til et økonomisk marked, så trenger det jo ikke være nullsumspill i fotball. Selv om selve spillet på en måte er det. Ikke ut fra poengsumma selvsagt. Det er ikke slik at den ene får pluss et peng, den andre får minus et peng. Men selve strukturen, sant? Det er den ene en vinner, så taper den andre. Er det du har gjort, så er det du har gjort. Men det vi på en måte vanligvis ville ha gjort da, ville begynt å sette sånne rundinger og firkanter, eller hva? La oss la være å gjøre det en gang her. La oss gjøre noe annet i sted. La oss se litt på strategien. La oss starte med å se på spiller 2 her. Spiller 2 kan enten velge strategi T1. I så fall så får han enten minus 3 eller minus 9, avhengig av hva spiller 1 velger. Ok? Det tallet eller det tallet. Det er om å gjøre for spiller 2 her nå å ha minst mulig negative tall, sant? Det er å tape det her for spiller 2, sant? Så han er jo interessert, han foretrekker jo minus 3 framfor minus 9. Minus 9 er jo et større tap. Ok? Hvis den velger strategi T2, så kan den enten få minus 7 eller minus 8. Eller det er bare å lese direkte ut av tallene som står her. Hvis den velger strategi T3, så kan den enten få minus 15 eller minus 10. La oss stoppe opp et øyeblikk og sammenligne de to mulighetene her. Minus 15 er verre enn minus 7, er det ikke? Minus 10 er verre enn minus 8. Så hvis spiller 2 her er en fornuftig spiller, en rasjonell spiller som vi kaller det, så vil den aldri velge strategi T3. Vi sier at strategi T3 er dominert av strategi T2. Og merker dere forskjellen på ordet dominert og dominant? Det er to forskjellige ting. Sånn. Nå ser vi på de enkelte strategiene, og enkelte strategier kan tydeligvis dominere hverandre. Så T2 dominerer T3.
og logisk kan da T3 fjernes. Sånn. Ok, så vi kan på en måte gjøre sånn. Ok, la oss ta bort den her. Vi trenger ikke å ha med den i spillet. For en fornuftig spiller, og vi forutsetter at spillerne er fornuftige, vil aldri bruke den. Nå kan vi jo fortsette å se på det som er nå, men vi kan finne noen flere sånne strategier som dominerer hverandre, slik at vi kan fjerne enda mer. La oss den gangen her hoppe over til å se, i stedet for å se på spiller 2, kan vi se på spiller 1 i det gjenværende spillet. Nå må vi se. Så hvis nå spiller 1 velger strategi S1, så kan den enten få 3 eller 7, sant? De tallene under diagonalen nå, som vi kikker på når vi kikker på spiller 1. Det var S1. Hvis den velger S2, så kan den enten få 9 eller 8. Avhengig av hva spiller 2 gjør. Hvilken strategi er noen av strategiene her som dominerer hverandre da? Greier å se det. 9 er jo større enn 3. Så hvis spiller 2 velger T1, så vil S2 alltid være bedre enn S1. 8 er større enn 7. Så det vil alltid være til foretrekket for spiller 1 å velge strategi 2. Vil det ikke det? Ja, det vil jo det. Så som en konsekvens av det her, her står det altså at S2 dominerer S1. Og S1 kan fjernes. Hvis du fjerner S1, så tar vi bort hele den, og da står vi kun igjen med det som står her, med to ruter. Så det eneste vi står igjen med til slutt her, det vi nå har igjen, er spiller 1 kan nå plutselig bare velge en strategi, S2. Spiller 2 har fortsatt to muligheter. Eller 8. Og spiller 2 kan velge T1 eller T2 og få henholdsvis minus 9 eller minus 8. Og da er vi på en måte tilbake til en situasjon som er nøyaktig lik den vi så på i det forrige eksempelet, der vi hadde kun en spiller som hadde dominant strategi. Men vær litt obs på det her, sant? Dominant betyr en ting, dominert betyr noe helt annet. Det er to forskjellige begrep her. Det er veldig ofte at studenter blander sammen til grann her. Så merker dere det. Men nå er jo igjen løsningen enkel å finne fram, ikke? For nå vet jo... Sorry, det skal stå S1 her. Nå vet jo spiller 2 at spiller 1... Nei, sorry, det skal stå S2 der, ja. Det skal stå spiller 1 foran her. Så det var strategien her. Nå vet jo spiller 2 hva spiller 1 velger, nemlig strategi S2, og kan jo da velge å velge sin egen strategi T1. I så fall så får han minus 9. Det er litt verre enn å få minus 8, ikke? Så løsningen blir jo at spiller 1 velger strategi 2, og spiller 2 velger strategi T2. Det blir den rundingen rundt her som er løsningen. Det vi har demonstrert med eksempelet her, er at det finnes en annen måte å gjøre det her på. Sant? Den måten innebærer suksessivt å fjerne dominerte strategier. Hvis den er heldig da, så kan den ende opp som i det eksempelet her, med at løsningen er åpenbar. Men det er ikke gitt. Av og til så virker det her, av og til så virker det ikke. Bare for å introdusere dere for andre måter å tenke på. Av og til så kan det være nyttig å prøve å redusere størrelsen på sånne spill, rett og slett ved å fjerne strategier som domineres av andre strategier. Så det var hensikten med det her. Så vi kan enten gå på jakt og begynne å tegne sånne rundinger og firkanter på jakt etter dominante strategier og finne løsninger på den måten. Alternativt så kan vi fjerne strategier og redusere spillet til å ende opp med noe som åpenbart gir løsning. Så det var på en måte den tredje regelen. Da, sant? Første regelen var hvis det er to dominante strategier, bruk dem. Hvis det er bare en dominant strategi, fortsatt bruk dem. I hvert fall hvis det er to spillere. Tredje regelen, forsøk å fjerne
strategier som dominerer hverandre. Det er på en måte et forsøk på å argumentere seg fram til den endelige løsningen her, eller det som er Nash likevektsbegrepet. Så la oss gå til det, det som egentlig er det vi er interessert i. Og poenget er at det siste begrepet her, det vil omfatte alle de løsningene foran her. Så vi kan i prinsippet bruke det siste poenget alltid. Jeg foretrekker faktisk at vi gjør det. Så det her må i en måte mer skje som et sånt eksemplifisering, en form for argumentasjon på veien mot målet, enn som et bruksverktøy i spillteori. Stort sett, når vi driver med spillteori, så går vi på jakt etter Nash-likevekter hele tiden. Og vi har i prinsippet lært hvordan vi gjør det allerede. Vi har bare ikke argumentert for at Nash-likevekter er et rimelig fornuftig løsningsbegrep. Så det skal vi gjøre nå. Ok. Da stryker vi ut eksempelet her. Da tar vi igjen et nytt eksempel. Litt pent til videoen, tror du ikke? Nå må du se hva som står på tavla. Sånn, nå blir det vakkert. Ok. Så, vi har liksom en dominante strategi. Hvis vi hadde to av dem, så hadde vi punkt to. Dominante strategier hvis du kun hadde en av dem. Og det siste vi så på nå var dominerte. Og felles alle de tre eksemplene, altså de gir oss løsning på spillet. Vi er på jakt etter å finne ut hvordan vi kan forutsi hvordan spillet ender. Sånn, det er det vi mener med begrepet løsning her. Så punkt 4 nå skal vi se på det som kalles for likevektsstrategier. Så la oss se på et lignende eksempel, det vi så på i stad, men som nå plutselig ikke er et nullsumspill, og som verken har dominante strategier eller mulighet for at enkelte strategier kan elimineres ved at de dominerer hverandre. Her står det 4-4, her står det 3-2, her står det 2-3,5, her står det 10-3, her står det 0-4, og her står det 1-3. Igjen, uten at vi argumenterer noe for hva innholdet her betyr, av og til så vil vi gjøre det, av og til så vil vi ikke gjøre det. Så har vi da her igjen et spill, igjen er det to spillere, igjen har spiller 1 to strategier. Jeg bruker ofte å bruke romertall her for å angi spillere, slik at jeg kan bruke arabiske tall med andre hensyn til andre ting. Så her er spiller 1, her er spiller 2, og så er strategi 1, strategi 2, og tre forskjellige strategier med navn T da for spiller 2 her. Så her er det altså ingen dominante strategier. Vi kan jo sjekke det, kan vi ikke? Det er lett å finne ut om vi har dominante strategier igjen, at vi bruker rutinen vår og maksimerer i kolonnene på en måte under diagonalen, og maksimerer i linjene over diagonalen. 4 er større enn 3. Da setter vi en runding rundt 4-tallet. 10 er større enn 2. Da setter vi en runding rundt 10-tallet. Allerede her så ser vi at spiller 1 ikke har en dominant strategi her, ser du? Det er forskjellige ting som gjøres, avhengig av hva spiller 2 gjør. Den siste er jo 1 større enn 0. Så her er det ingen dominant strategi. Så det var altså beste svarfunksjon for spiller 1. Så jeg bruker ofte å gjøre det, at jeg bruker alltid runding som beste svar for spiller, oftest bruker jeg altså romertall, spiller 1. De kan romertall, kan de ikke? Ja. Det er greit å
å vende seg til å gjøre det her rutinemessig. Så var det å finne beste svar for spiller 2. Da bruker vi en firkant. Tilsvarende, men da for spiller 2. Da skulle vi så ikke maksimere i kolonnene her, men maksimere i linjene. Ja, når jeg sier maksimere, så kan det være en sannhet med modifikasjon. Av og til så kan det være kostnad som står her. Da er vi opptatt av det motsatte, vi er ikke opptatt av å minimere. Så det er på en måte ikke alltid at vi prøver å finne største tallet, av og til kan vi prøve å finne minste tallet, avhengig av situasjonen vi ser på. Men det er jo på en måte hipp som happ, så man må bare passe på at man gjør ting riktig her. Skal vi altså finne største tallet av 4, 3,5 og 3, og det er jo 4, ikke? Da får vi en firkant her. Så skal vi finne første største tallet av 2, 3 og 4, da får vi en firkant der. Ok. Så her er det altså ingen dominante strategier, så vi på en måte vet jo egentlig ikke hva løsningen er her nå. Men det vi vet, det er at hvis vi beveger oss langs rundingene her, og firkantene, så er vi på en måte på en optimerende bane for hver av spillerne. Hvis vi et øyeblikk tenker oss nå at vi går vekk fra et sånt diskret spill som det her er, på en måte gitt strategier, enten gjør det eller gjør det, til et kontinuerlig spill, for eksempel at vi kan ha en variabel som vi skal beslutte på som er kontinuerlig, så vi kan sette den like 1 eller 1,3 eller 1,7 eller rota 2 eller hva det måtte være sånt. Det kan for eksempel være en prissettingsspill. Jeg skal bestemme en pris og min konkurrent skal bestemme en pris. Da kan jeg bestemme en hvilket som helst pris, sant? Jeg trenger ikke måtte velge mellom pris lik 10 og pris lik 20, så måtte, sånn som vi gjør her. I det tilfellet så kan jeg jo tenke meg at jeg lager en beste svarfunksjon for spiller 1, som for eksempel ser sånn ut. Så det blir jo, teknikken blir jo det samme, sant? Det blir bare litt vanskeligere matematikk, som de sikkert ikke kan. Men vi kan på en måte tenke oss at da kan vi lage en sånn bane. Det er jo en form for banet her, ikke? Bare at den er litt spesiell. Det er bare sånn, det er ikke en glatt og fin bane, sånn som vi kan tenke oss her. Så kan vi tegne en eller to banene da, i samme diagram, og den kan for eksempel gi oss det svaret her. Det vi vet langs den banen her, at her oppfører spiller en seg optimerende, så for hvert punkt her så har han funnet ut det beste han kan gjøre. Sånn. Her er det beste spiller 1 kan gjøre, gitt at spiller 2 velger den strategien for sin beslutning. Her er det beste som spiller 2 kan gjøre, gitt at spiller 1 velger den beslutningen. Så lenge vi er på en sånn bane, så er det alltid det beste som skjer for den spilleren. Det er det samme for andre spillere, det er alltid det beste som skjer for han langs den banen. Det betyr at hvis det er et skjæringspunkt mellom de to banene her, så har vi en spesiell egenskap i det skjæringspunktet, har vi ikke? Jo, nemlig at begge spillerne i det punktet optimerer. Og det er det som ligger i begrepet nær likevekt. Begge spillerne optimerer samtidig. Ok, det er lett å se at det blir en skjæring her. Det som kanskje ikke er så lett å skjønne her er at vi får en skjæring her. Der vi har en rute med både en runding og en firkant, det tilsvarer et skjæringspunkt mellom to kontinuerlige beste svarfunksjoner. Så her er det altså en Nash likevekt. Og hvis vi nå har gått tilbake til det første eksempelet vi så på, så var det vel også en sånn Nash likevekt her, og som var den løsningen vi fant, var ikke det? Hvis vi husker tilbake, det er det første eksempelet. Eksempel 1. Så hadde vi en tabell som så sånn som det her ut. Og der var det vel 35, 35, 15, 15, og så var det 30, 70 og 70, 30, om jeg ikke husker alt for feil. Og klart, hvis vi gjør samme eksersisen her, så får vi en runding der. 35 er større enn 30, 70 er større enn 15, men poenget der var at da var det en dominant strategi der, så det var det ikke det tilfellet her. 35 er større enn 30, 70 er større enn 15. Igjen sånn, så ser vi at vi får løsninger ut her, i en rute som både har runding og firkant. Så vi trenger for så vidt ikke å tenke på det grann med dominant og dominerte strategier. Den teknikken her vil alltid gi oss det vi er på jakt etter. Den vil embrace alle de andre mulighetene, og vi er sikre at vi ikke mister noen her slike vekter når vi bruker den her.
Så kluet her, sant, er at i og med at begge spillere faktisk gjør det de har mest lyst til i et skjæringspunkt, så er det kanskje naturlig å tro at spillet bør ende i et sånt skjæringspunkt. Det er argumentasjonen bak en slik vekt. Det er jo ikke noe, det er jo ikke gitt at det skal bli sånn, sant jeg? Men gitt at spillerne er rasjonelle og ønsker å optimere, så kan vi i hvert fall identifisere sånne punkter. Det er det på en måte dobbeltoptimeringen, det er begge to optimerer samtidig. Beveger vi oss vekk fra et sånt punkt i den retningen her, så kan jo gå til at spiller 1 får det bedre selv. Men det vi vet er at spiller 2 får det verre. Sant? Så en næstlikevekt garanterer ikke på noen som helst slags måte at spillerne skal få mest mulig. De sørger bare for å plukke ut et punkt der gitt forutsetningene, så optimerer begge. Det er det kravet vi legger. Vi skal se eksempler på å spille etter hvert der det er åpenbart at spillerne kan komme bedre ut enn næstlikevekt, for eksempel ved å gjøre en avtale i forkant. Men det begrepet her har på en måte overlevd, det har på en måte blitt løsningskonseptet i spillteori. Nå kan jo tenke dypsindige filosofiske tanker om hvorvidt det her er fornuftig eller ikke, men det har ikke vi hverken tid eller lyst til i det kurset her. Så sett fra deres synsvinkel, så ok, næstlikevekt, det er det vi bruker for å løse spill. Da må de lære dere hvordan de finner næstlikevekt, og det har vi lært nå. Rett og slett ved å sammenligne tall i kolonna for spiller 1 og linja for spiller 2. Nå bør du plukke ut det beste. Ok. Det var det. Ok. Hvis nå da er opptatt av matematikk, og en del av det som har skjedd opp gjennom årene i spilteori her er jo knyttet til at ok, det er greit hvis de her kurvene ser sånn ut. Hva om de ser sånn som det her ut? Slik at vi får to næstlike vekter. Hva skal det bety? Hva om de ser slik, sånn som det her ut? Slik at vi får 1, 2, 3, 4, 5 for eksempel. Hva skal det bety? Jo, altså, som det etter hvert, ja, som vi sikkert kommer til å vise dere, etter hvert så kan vi godt konstruere et spill der vi har flere enn en slik vekt. Det er ikke noe problem å få til. Det er forstått logisk å gjøre det. Så det betyr på en måte at næstlikevektsbegrepet er ikke entydig. Det sørger ikke for en eneste løsning. Hvis du ønsker å bruke spillteori på en måte til å spå om virkeligheten manifestert via en spillteoretisk modell og om fremtiden, så er det jo kjedelig hvis svaret er at enten blir oljeprisen $10 fatet, eller så blir oljeprisen $150 fatet. Det kan på en måte være det svaret du får av en spillteoretisk modell. Så veldig mye av det som har skjedd innenfor den formelle forskningsdelen av spillteori har på en måte vært å prøve å angripe problemstillinger der du har flere enn en næstlike vekt, om du kan finne spesielle metoder som utelukker en del av sånne slike vektene her som uinteressant. Og det er en del som har lyktes med, men problemet er på en måte ikke løst i den forstand at du kan garantere ei og bare ei næstlike vekt. Det er det vi kan kalle for entydighetsproblemet. Og det har altså ingen løsning. Så har vi et annet problem. Hva om, ser jeg, beste svarfunksjonen går sånn som det her? Innenfor det rommet vi ser på. Da er det jo ingen skjæring her, for da er det ingen næstlike vekt. Det kan vi også få til. Det problemet kalles for eksistensproblemet, og det har funnet en løsning. I 1950 så beviste John Nash at et spill, i hvert fall et spill på den formen her, vil alltid ha minst en næstlike vekt. Gitt at vi bruker et triks. Det trikset skal vi introdusere litt senere i kurset her. Vi trenger nemlig. Så det teoretiske fundamentet her er altså følgende. Vi vet at vi alltid kan finne en næstlike vekt. Men vi vet dessverre ikke at den alltid er den eneste. Vi har heller ikke noe perfekte metoder for å fjerne de n-1 overskytende næstlike vekter, sånn at vi sitter med den jeg nå. Men av og til så er det en ganske grei logikk i at vi har to næstlike vekter. Vi husker kanskje at vi så på et spill i går, gjorde vi ikke? Det vi hadde med Margaret Thatcher her, sånt, og så kunne hun velge å bruke en politisk strategi eller en personstrategi, og så hadde vi den der Neil Kinnock her,
som kunne velge det samme og bruke en personorientert politisk strategi, eller en politisk strategi eller en personorientert strategi. Og det vi fant ut i eksempelet her, sånn, det var at her ville Thatcher vinne, her hadde Kinnock en fordel, her hadde Kinnock en fordel, og her ville Thatcher vinne. Så startet vi bak her, så ok, han, Kinnock besluttet her, og han vil gjerne oppnå fordelen sin, og så fikk vi sånn sted. Så i det spillet her så er det faktisk to nærslikevekter. Det er kanskje ikke så lett å se at vi faktisk finner nærslikevekt når vi ruller oss sånn tilbake i et tre, men husk på, hva er det første vi gjør på det første punktet her? Jo, vi antar at vi er der, og så maksimerer vi der. Det tilsvarer på en måte det samme som vi gjør her. Gitt at du vet hva motstanderen gjør, så finner vi det beste. Akkurat så vi flytter oss ned hit, tilsvarer på en måte å flytte bort dit, og finne det optimale der. Så på det siste trinnet i et sånt spiltre, så finner vi åpenbart den beste svarfunksjonen. Fordelen med et sånt spiltre er at når vi da går et steg videre, så er vi besluttet av hva som skjer her. Da trenger vi på en måte ikke å finne beste svarfunksjonen eksplisitt for den andre spilleren. Da er løsningen gitt til slutt. Så i og med at det er en sekvens, så blir det på en måte enklere å forholde seg til løsningsbegrepet. Men det er også nærslikevekter vi finner her da. Så nærslikevektsbegrepet er alt omfattende. Det gjelder for alle mulige spill, enten med sekvensiell eller simultan. Og eventuelle andre typer, som vi antagelig ikke kommer bort i det kurset her. Det er for innsatskyldig mer komplekse spillformuleringer enn det her, som vi kanskje kan si litt om på slutten. Men her er det jo to nærslikevekter, ikke det? Enten så er det her en nærslikevekt, eller så er det her en nærslikevekt. Og vi vet jo ikke hvilken av dem som blir realisert, sånn det. Så hvis vi skal spå om hvordan, hvis vi stod i forkant av valget her da, og prøver å bruke en spillmodell for å si om hva tror vi kommer til å skje, hvilken strategi velger Thatcher, så vet vi ikke. Men vi vet en ting her, gjør vi ikke det? Vi vet at uansett hvilken strategi Thatcher velger, så vil Kinnock velge den motsatte strategien. Det er jo det løsningen å si. Og det er jo logisk. Men vi greier på en måte ikke å pinpointe hvilket valg Thatcher gjør. Men vi vet at uansett, hvis Thatcher velger PO, så velger Kinnock PE. Hvis Thatcher velger PE, så velger Kinnock PO. Så vi vet at de velger motsatt strategi. Og det kan jo i seg selv være informasjon god nok som prediktivt formål. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ok. Hvis de ikke skjønner hva jeg mener, så må de spørre. Ok, da har vi snakket litt om de problemer som oppstår her nå, sant? Med at vi kan ha flere enn en slike vekt, og det problemet er altså ikke løst. Vi kan ha ingen eksistens, det kan vi fikse til, men da trenger vi et lite triks, hjelpemiddel for å på en måte argumentere fram hvordan vi kan gjøre det. Ok. Da går vi over til et veldig kjent spill i spillturen, som kalles for Prisoner's Dilemma-spill. Det hadde jeg vært sett på så vidt i sportsøkonomien, hadde jeg ikke. Jeg tror vi skal gjenta det allikevel her. Ikke sikkert at alle husker hva det var for noe. Må bare finne ut en versjon av Prisoner's Dilemma her, som jeg har en annen plass, skal vi se. Ja, her har vi et fint et. Ok. Nå hopper vi liksom inn i del 2 i den der læreboka som heter Thinking Strategically. Det er ulike måter å... Det er to sånne fanger da, som sitter i hvert sitt rom, sant? Og så har de på en måte to strategiske muligheter. Enten kan de tilstå en forbrytelse de eventuelt har gjort eller ikke gjort, eller så kan de nekte å tilstå. Så det er en fange 1 her da, spiller 1, som kan velge å tilstå eller å nekte. Og så er det en annen fange her, vi kaller for spiller 2, som også kan tilstå eller nekte. Så er det litt spørsmål hvordan vi tolker payoffen her da. Det er å snakke om antall år i fengsel her da, som på en måte er utgangspunktet. Ja,
Hvis begge tilstår, så får de 10 år i fengsel her. Vi kan jo bare skrive opp talen, så kan vi se litt på dem etterpå. Ja. Men dere to rutene her, de forklares ofte med at det inngås en avtale mellom en av fangene om å tyste på den andre. Vi kjenner jo alle sånne mafiafilmer, gjør vi ikke? Der er det en eller annen mafia også som blir tatt inn, og så velger han å tyste på de andre mot å få fri selv, sant? Så her er på en måte en situasjon da, der den ene en fortsatt nekter, blånekter, mens den andre en faktisk gjør en avtale med statsadvokaten, eller politiet, eller hvem man gjør en avtale med, og får da en minimal straff her, bare 1 år i fengsel. Mens den superskurken her da får 25. Så det forklarer på en måte de rutene her, sant? Så enten så er det spiller en som fortsatt å nekte, eller så er det spiller to som fortsatt å nekte i den situasjonen. Hvis begge nekter, så er det egentlig sånn at strafferammen her, den er 25 år. Det ser vi på en måte ut fra den her da, sant? Så det er den egentlig straffen en slik forbrytelse skal gi. Men hvis begge nekter her, så er tankegangen i modellen at da er det antagelig vanskeligere å få fram bevis. Sant? Det er det som er poenget, man nekter ikke å unngå at bevisførselen funker. Så da er det, kan vi tenke oss på en måte at det er en sannsynlighet her da. Sannsynlighet for å få til dom. Få til dom. I det tilfellet der det er dobbelt N, altså nedi her, som faktisk er lik 3 over 25. Det tallet er ikke tilfeldig valgt, selvsagt, for hvis vi multipliserer dem her med 25, så får vi 3. Hva jeg gjør for noe nå? Kan de sannsynlighetsregning? Eller kan de ikke det? Nei, jeg har ikke hatt det. Nei. Hva betyr det at vi har en sannsynlighet på 3 over 25 for at det blir en dom her? Det betyr at i 3 av 25 av tilfellene her, så blir det en domfellelse. Og gjennomsnitt da, så kan vi jo sette opp, kan vi ikke? Dom, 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 det er 3. Og så blir det 23 med ikke dom, blir det ikke det? Bort gjennom. Og hvis vi beregner gjennomsnittet her da, så får vi på en måte bare 3 dommer da. Og det kan vi rett og slett finne ut bare på å ta sannsynligheten og multiplisere den med verdien. Det kan også beregne en forventningsverdi i sannsynlighetsteorien. Vi kan komme litt mer tilbake på det her. Vi må ta det litt nøyere senere. Men poenget, jeg prøver bare å argumentere for hvorfor det står 3 her da. Og det er tankegangen altså at egentlig så fortjener forbrytelsen 25 år, men det er kun i 3 av 25 tilfeller vi greier å få til dom, gitt at ingen tilstår. Ok? Og så har vi et siste tilfelle her, det er på en måte der det ikke er en avtale mellom politiet og aktørene, men der de faktisk ender opp med å tilstå. Og da får de en viss strafferabatt i forhold til 25, sant? Så på rettssalstidspunktet her, så tilstår begge to og får strafferabatt. Slik at de får redusert straffen fra 25 til 10 år. Så det er et forsøk på å forklare hvorfor tallene kan se slik ut. Det ligner jo mer på det amerikanske rettssystemet, det her, sant? Det med sånne avtaler med lite straff, det er vi mindre vant med i Norge, selv om det har begynt å komme i Norge nå. I Norge har vi i større grad ikke akseptert en ene der, sånt, i det norske strafferettslige systemet. Men det har vært vanlig i USA. Ok, da har vi et spill. Simultant spill. Ingen av aktørene kan observere hva den andre sier, da blir det litt rart det her. Så de må på en måte bestemme seg uten å kunne koordinere aksjon. Da kan vi bruke verktøyet vårt. Nå skal vi ikke maksimere her, da skal vi det. Det var det om å få færrest mulig år i fengsel, sant? Så vi må minimere her nå i stedet. Vi skal ikke velge 25 foran 10, vi skal velge 10 foran 25. 10 år i fengsel er bedre enn 25 år i fengsel. Tilsvarende her, 1 år i fengsel er bedre enn 3 år i fengsel, ikke? 10 år i fengsel er bedre enn 25 år i fengsel, da får vi en firkant her. 1 år i fengsel er bedre enn 3 år i fengsel, da får vi en firkant her. Så den er slike vekta her, den er jo her da, ut fra det vi har lært så langt, ikke? Altså at begge tilstår.
De ender da opp med en samlet straff på 20 års fengsel, 10 til hver. Det som er poenget med dette her, som gjør det interessant, det er jo hvis vi går fra en rute her, skuer på en rute her. For her er det nemlig mulig for at de kan få 3 år i fengsel begge to, altså en samlet straff på 6 år, som er mye hyggeligere enn en samlet straff på 20 år. Så her er det vel mulighet for at fangene bør gjøre en avtale. Så egentlig bør jo sånne skurker med å bestemme seg for å nekte før de blir tatt, sant? Men så er jo spørsmålet, kommer de til å overholde det da, sant? Men det er kalles et prisoners dilemma-spill, fordi at summen av payoffene i nestlike vekta er mindre enn summen av payoffene i en annet mulig løsningspunkt. Derfor så kaller jeg det for nestlike vekt. Men på punktene her er jo ikke for prisoners dilemma-spill. Så er det altså et er det fangens dilemma-spill. Ok, da tror jeg det er på tide med en pause. Jeg må oppsøke mine eksamenskandidater og se om de får til det de skal.